Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei og velkommen til Learn og denne serien vi lager sammen med NKI. Serien samler forskjellige samtaler innen temaer fra NKI sine nettstudier og kurs. I denne serien har vi besøk av Marianne Knudsen, som planner i kommunikasjonsbyrået Trigger, og Øyvind Grønflaten, som fagansvarlig for reiseliv og markedsføring i NKI. Velkommen til dere begge. Vi har hørt at Trigger et kommunikasjonsbyrå som ikke bare har fokus på å lage gode kommunikasjonskampanjer for kundene sine, men også at det skal bety noe for folk, og at arbeidet har en samfunnsverdi. Øyvind, her har du funnet fram et eksempel, en kampanje som snakker om dette med verdier som gjelder for litt flere enn bare akkurat én kunde. Ja, vi har jo allerede hørt fra deg, Marianne, og ser også tydelig av hjemmesiden deres at det her med verdier viktig for dere i Trigger, både i forhold til valg av prosjekt og også i utforming av kampanjen deres. Og det neste caset jeg har funnet fram noe som heter for The Green Rider. Og den kampanjen et strålende eksempel, synes jeg, på hvordan man kan faktisk utrette, eller i hvert fall gjøre et forsøk på å utrette noe samfunnsnyttig gjennom en markedskampanje. Kan du fortelle oss litt mer om denne kampanjen, The Green Rider? Ja, det er vi tilbake i 2019, rett før pandemien. Fortum som kunde, og de hadde da inngått et samarbeid med Øya-festivalen og skulle være sponsor, en av hovedsponsorene der. Og da ønsket de også å måtte finne en liksom meningsfull måte å være sponsor på, da. Som også i tråd med deres verdier, for Fortum jo opptatt av bærekraft, naturlig nok. Og da ble det jo dette prosjektet som heter Green Rider, og det handler litt om at altså det jo få steder hvor det på en måte genereres så mye plast og mat og søppel og strøm som en musikkfestival. Så det var litt sånn naturlig for Fortum da, å ta ta et lite ansvar i forhold til det. Altså, så det vi jobbet med var å se på hvordan kan de helt konkret gjøre noe for å få ned utslippene til musikkfestivalen. Og det, jeg håper å si, presset kan jo gjerne komme utenfra og fra folk som skal delta på festivalen, men her ønsket vi å få med oss artistene og prøve å øve liksom press innenfra. Og på den måten kanskje påvirke i enda større grad. Da. Og da kommer den The Green Rider inn, da, fordi det jo helt sånn vanlig for en artist når de skal ha konsert eller opptre, at de har en rider da, som liksom en liste over ønsker, ting de har lyst til å ha backstage. Ikke sant? De skal ha den og den brusen, eller hva nå enn, ikke sant? De skal ha... Ja, man har vel hørt noen av disse kjempekjente folka som skal ha sånne absurde ting. Jeg vil ha en kamel på scenen, bare fordi jeg kan, liksom. Så det vi gjorde da var at vi laget en helt sånn spesifikk rider som bestod av grønne krav til arrangøren. Type, jeg vil at dere skal redusere bruken av fossilt brennstoff. Jeg vil at dere skal servere mindre kjøtt på festivalen. Jeg vil at dere skal unngå engangsplastikk, for eksempel. Så lagde vi denne rideren, og så fikk vi med oss artister, både til å signere den, selvfølgelig, og på en måte kreve den, men også å snakke om det i sine kanaler.
Og da fikk vi jo blant annet med oss Sigrid og han artisten som på den tiden het Unge Ferrari, som jo var blant hovedattraksjonene på øya, til å på en måte bli med på det og snakke om det, og ja, kikke det litt I gang da, kan man si. Og det klart da får vi jo med det som, altså vi vet jo at de som kommer til festivalen opptatt av disse artistene, det derfor de kommer dit. Så det å få med de, det har jo en stor impact også I forhold til da den store målgruppa som alle deltakerne på festivalen. Så dette gikk jo kjempebra. Vi fikk jo med oss masse folk, og det ble plukket opp av Billboard, en av verdens største musikkmedier. Fordi det jo en viktig del av trigger, altså PR-biten. Det å på en måte gjøre ting som genererer PR, det jo på en måte DNA-et til trigger. Så at Billboard plukker det opp var kjempeviktig for oss, og det samme gjorde andre norske medier som TV2, Dagblad, NRK Dagsrevyen og andre bransjemedier. Da. Så det fikk mye oppmerksomhet. Men ja, unnskyld, bare spør du, Øyvind. Jeg slenger meg framfor deg, Linn. Jeg bare hadde lyst til å nevne det der med bærekraft og det å fremstå som en bærekraftig virksomhet åpenbart noe som viktig for oppdragsgiver Fortum og for festivalen, Øya-festivalen og for dere og for artisterne og for de aller fleste virksomheter og organisasjoner som prøver å bygge en seriøs merkevare I dag. Bærekraft en av mange ulike verdier åpenbart, men det her med også jeg vet at dere I Trigger har en egen metodikk for utvikling av merkeplattform. Kan du fortelle litt om den og prøve også å si litt mer kanskje om hvor viktig det her med verdier inn I merkevarebygging? Ja, jeg snakket jo I en tidligere episode her om triggerpunktmetodikken og analysen. Så, og den en del av vår merkevareplattform. Så, men det vi gjør I den triggerpunktmetoden, det jo igjen å finne skjæringspunktet mellom det virksomheten leverer på og det folk trenger. Og det litt sånn man må tenke med verdier også. Man må se på hvilke verdier kan jeg som selskap, og da bærekraft eller andre verdier på en måte, alle tre nivåene av bærekraft da. Hvilke verdier det vi kan levere på, og hvordan møter det de folka vi har lyst til å nå. Og hvis du på en måte kan levere på noe som folk trenger, da kan du begynne å konkretisere og snakke om det. Så den måten å bryte det ned på like viktig når det kommer til verdier som all annen kommunikasjon. Og verdikommunikasjon jo en stor del av alle virksomheters merkevarebygging om dagen, vil jeg si. Fordi man på en måte har skjønt at det viktig. Da. Men merkevareplattformen, ja, så det sånn, de aller fleste virksomheter har en merkevareplattform. De har et dokument, eller flere dokumenter, som definerer hvilke verdier de har. Visjon, hvilke mål og strategier og sånne type ting. Og når det kommer til verdier, så jo det ofte noe som vært med bedriften lenge, da, eller virksomheten. Og så det jo sånn at man av og til må ta en titt og se om det på tide å oppgradere disse verdiene, og det sånne type ting vi kan hjelpe til med. Sett I lys av det samfunnet eller den verden vi lever I dag. Uten selvfølgelig å gå på akkord med den man da, som jo kjempeviktig, ikke miste seg selv oppi det her. En annen ting som viktig når vi jobber med merkevareplattform, det å definere kategori og rolle. Det to andre ting vi jobber med. Og det utrolig spennende, fordi ofte så tenker man at man vet hvilken kategori man opererer. Altså jeg, for eksempel, ja, nettavisen da, eller
som jeg tok som et eksempel da vi snakket sammen tidligere, men nettavisen jo sånn typisk, ja det nettavis, det kategorien. Men det klart, sånn som verden ser ut i dag, så konkurrerer nettavis med veldig mye annet enn andre nettaviser. Man konkurrerer jo, man har jo på en måte, de fleste har jo en time da, fritid, i hvert fall hvis du har barn. Har du en time mellom 10 og 11. Og da det så, hva skal du fylle den timen med på en måte? Da konkurrerer du plutselig med Netflix, eller med skjønnlitteratur, eller hva som helst. Og så kan man ikke alltid ta på seg den store kategorihatten, fordi det veldig mange aktører som ikke har penger til å operere i så store markeder. Men det interessant å diskutere hvilken kategori man i. Og det også vil jo bidra til å på en måte, gi deg et bilde av hvilke verdier forventes av aktører i den kategorien. Det en veldig nyttig øvelse å begynne å definere det rommet for seg selv, da. Og så definerer du da etter hvert hvilken rolle ønsker du å ha i den kategorien, da. Og da for dette kan endre seg. Dette kan endre seg også over tid, ikke sant? Absolutt. Det har jo vært en sånn voldsom sånn kategoriglidning de siste årene, ikke sant? Hvor du for eksempel har, du ser det mellom telekom og strøm, for eksempel. Mm. Og det jo typisk, ikke sant? Så tenker man, hva telekom og strøm til felles da? Jo, nei, de opererer jo i infrastrukturkategorien. Ja. Eller kundeservicekategorien, ikke sant? Så at det finnes, du må på en måte hele tiden du kan ikke gå rundt og redefinere det hele tiden, for da lander du liksom aldri, men med jevne mellomrom så bør man ta den øvelsen. Ok, hvordan ser nå dette markedet ut? Hva har endret seg siden sist vi gjorde dette? Og har vi fått noen nye konkurrenter? Er det noen kategoriglidninger her som vi burde ta høyde for? Og så er det på en måte justere seg etter det. Og da er det jo fint med hjelp utenfra, for eksempel. Det kan ofte være vanskelig å se de tingene der helt alene, da. Så det kan ofte være greit å få et utenfra perspektiv. Ja, så må man da redefinere, eller si ja, vi der vi skal være, vi fortsetter som før, og hvis man redefinerer seg, så må man jo, eller kategorien, så må man jo også se på hvilken rolle skal vi ha i den kategorien. Er vi markedsleder? Er vi utfordrer? Er vi pioner? Skal vi gå inn i en ny, denne kategorien og disrupte den, på en måte? Og du bør være en av de tre, for hvis ikke så er du røkla. Og det er en uheldig posisjon, eller uheldig rolle å ha. Ja, det har vel ingen lyst til å være røkla, liksom. Men dette kan jo kanskje både være utfordrende for noen, men også skape muligheter. Absolutt. Mm. Jeg tenker at det de virksomhetene som overlever nå, det de som tør å ta den runden med seg selv med jevne mellomrom. Mm. Hvis ikke så kommer det fort noen du ikke har tenkt på som konkurrenter tidligere, og begynner å ta markedsandeler, og da kan det være for sent, da. Det litt sånn bonusinformasjon til de av mine studenter som hører på det her. Det å utforme en markedskommunikasjonsplan, eller en markedsplan, er jo en ganske vanlig oppgave som man gir, enten som semesteroppgave, eller eksamen, eller lignende. Og en del av det vil alltid måtte være også å definere konkurrentbildet og liste opp hvem som dine konkurrenter og gjøre en SWOT-analyse både på deg selv, men gjerne sett i forhold til de. Så det de som klarer da også å se at enhver virksomhet vil konkurrere på mange ulike nivå. Til syvende og sist så konkurrerer man alle om kundene sin oppmerksomhet, sine penger og deres tid. Så de som klarer å ta et skritt tilbake og så definere konkurrentbildet litt bredere, det dem som tror jeg vil kunne gjøre det godt til eksamen, og de som vil kunne gjøre det godt i det virkelige næringslivet, tenker jeg. Ja. Jeg har litt lyst til å gå tilbake til Fortum, ja. De var jo
oppdragsgiver på dette Green Rider-prosjektet. Hva slags, hva fikk de ut av det? Har dette vært den langsiktige merkevarebyggingen deres, eller har dette vært disse kortsiktige kampanjer? Er det en kortsiktig kampanje? Vet vi at det var, vet Værmannsen eller den, de som satt i målgruppen for denne kampanjen, at det var Fortum som stod bak? Ja, det, altså, det var jo, det er jo kjempeviktig. Når du, spesielt når du jobber med verdikommunikasjon, så må du klare den store øvelsen å koble merkevaren din tett på. Hvis ikke så, så får andre æren, eller får andre glede av den jobben du har gjort, så det er kjempeviktig. Nå er jo, altså akkurat denne kampanjen, den, den ble gjort en gang. Så vi har ikke, kjørt den en gang til, men vi har kjørt en kampanje som jeg måtte bare dobbeltsjekke hva den het, fordi dette er jo før min tid, men den heter Impossible Games, ja. Som også er en verdi, på en måte, type kommunikasjon da, som var et fri, altså i forbindelse med pandemien så ble jo Bislett Games avlyst, så kjørte man det sånn et friidrettsstevne, på en måte ja. Digitalt. Ja, ganske morsom ja. Ja, sak. Så de har en merkevareplattform som er Join the Change for a Cleaner World. Og du kan si at det som var fordelen under korona var jo at ingen reiste. Så du har jo på en måte, det var en, for å bevise at det er ikke alltid man trenger å slippe ut så mye CO2 da, for å faktisk klare å gjennomføre en del type ting da. Og så er jo dette å dra det veldig langt da, for når du konkurrerer på hundredels sekunder, det er en sånn automat-testen liksom, for om det går. Etter et lite rødt lys som løper rundt banen. Ikke sant? Men det er klart at det er jo, de er jo på den plattformen sin da, Join the Change for a Cleaner World, så du kan si at ja, det er to veldig forskjellige uttak, men de, begge de uttakene ligger stort, liksom stødig i den plattformen de har. Og jeg tror jo, de fikk jo synlighet i forbindelse med de kampanjene, og så er det sånn at merkevarebygging, det skjer over tid. Og for hver gang de gjør et tiltak som forsterker den plattformen, så vil det på en måte synke mer og mer inn da. Så det de på en måte får er jo eksponering i forbindelse med den aktiviteten der og da, og gjerne da både som betalt reklame, men også som PR. Og så vil det over tid gjøre at det blir det etterlatte inntrykket da. Da skal vi avrunde denne delen om merkevareplattform. Vi må minne oss selv på at det er ikke noe som kan bestå for evig, det er noe du må jobbe med kontinuerlig. Ikke nødvendigvis hver dag, men i alle fall med gode, jevne mellomrom for å orientere deg i landskapet. Hvem blir du oppfattet som, og har du fått noen nye potensielle aktører i markedet ditt? Vi avslutter del 3 og beveger oss over i den siste delen av denne serien om markedsføring. Takk skal dere ha, Marianne og Øyvind. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.